Hjertelig velkommen til Kaffepraten. Jeg Jon Håkon Bonang, og i dag jeg så heldig at jeg har fått med meg en kar som ja, hva vi skal si, litt over middels interessert i ski. Det du, Vidar Eivind Kvam Aksnes. Velkommen til oss. Takk, takk. Du 52 år, du Levangsbygd. Du har vokst opp i Levanger. Hvordan var det å vokse opp på Levanger på 60- og 70-tallet? Jeg minnes det var veldig bra. Første årene mine vokste jeg opp på Ulve da, og bodde til besteforeldrene mine i det huset også. Når mora mi gifta seg da, med en Reidar Aksnes, så flytta vi opp i Fabrithusveien. Så du har stort sett bare gode minner ifra? Ja, jeg har jo noen dårlige minner, men det er for at jeg har vært uheldig hele livet. Ja. Så, men nei, kjempebra. Spilt fotball, handball, svømt. Ja. Kula, kroken, Birren, ja. Hele gjengen liksom. Det var utnavn på alle sammen oppi der. Ekallen heter jeg. Ja, Ekallen. Ja. Men det tror jeg har hørt om deg enda. Ja, men det vi sier ikke mer om det. Nei. Det har med fotstilling å gjøre, ja. Men det er så mye om det. Mopeden min heter det også. Men, ja. Ja. Skjønner jeg. Så veldig mye positivt. Vi tenker på i dag, ungdommene treffes ikke hjem til oss, så var vi hver kveld. Åt elgkarbonade og drakk hembryggøl og fyla, for å si sånn, og spilt bordtennis i kjelleren og samla og kveld etter kveld etter kveld etter kveld etter kveld etter kveld. Det var, jeg minnes det med det. Ja, vi ble ønsket velkommen som hvor vi var. Det var jo sånn i den tida der, og det var jo før, før internett og, og det som i dag er Facebook og alt det der, så var det jo ikke veldig mye annet å finne på enn å gjøre det som var sunt og godt, skal jeg si. Så det var jo bare å det var jo ikke noe som het å kjede seg. Barnemålet mitt sier det at for jeg sier det var 30 år da jeg fikk mobiltelefon. Ja. Hvordan fikk det ikke vært inne i førri? Ja, det kan jeg spekulere på det. Ja. Så ble du jo omsider vaksin, og så begynte du å arbeide. Du har vært i forskjellige typer yrker. Ja, det. Startet yrkeskarrieren min på Nordenfjelske Spennbetong. Ja. Så var jeg over til Aker. Jobbet en par år i Forsvaret. 14 år i Aker konsernet. Ett år før Arne Rettedal gjennom Norges Røde Kors, her på Levanger. Ja. Og Visborg Auto. Ja. Kvam agentur. Og i dag er jeg jobbet ut på Ekne på Mestring og Læringssenteret. Ja. Du sa ett år i Røde Kors, men det stemmer jo ikke helt. Nei, men da jobbet jeg ett år. Ja, det gjorde du. Men jeg har vært 25 år frivillig også. Ja, så det er det er det jeg husker når jeg sånn, nå er ikke så veldig bevandret ut på store kvite vidder, men jeg husker i hvert fall på stort sett når det var påsk eller når det var et eller annet som skjedde oppe på fjellet, så var han Vidar Aksnes en av dem som for og gikk med gulvest og rødt kors. Nei, jeg har vært med det. Ja. Det er trygt. Sykkelrytt og travløp og Vi skal jo komme tilbake til det med den frivilligheten din og den dugnadsånden som du egentlig har. Så. Men så skjedde et eller annet i 2005-2006. Hva var det som skjedde da? Hvis jeg sier halleluja, er vi i nærheten? Ja. Ja. Jeg har en sønn da, som er født med cerebral parese som heter Espen. Vi trenger ikke si noe mer om han. For det. Men han drev jo med, begynte å være interessert i ski. Og så vi var bodde inn på Verdalen, og så for vi opp i Vinje. Snakket med klubben der, Vinje skilag, og så spør om de kunne ta imot en. Ja, men vi har ikke noe tilby annet enn et miljø. Men det er jo det man trenger. Ja. Det er ikke noe annerledes å være funksjonshemmet og begynne å drive idrett. Men i hvert fall da, så ble vi med opp i Vinje, og så har det kommet en i Norges Idrettsforbund for å høre om det at det var en skiløper inne i Vinje. Som heter Espen. Og så er det en som heter Terje Rol fra Trondheim. De ble spurt om å komme opp i Budalen på Marit-sprinten. Som Marit Bjørgen da arrangert. Det er en person vi skal komme tilbake til. Ja, og når vi kom dit da, så ble vi jo tatt imot da. Og ja, det var en spesiell opplevelse det året, men året etterpå da tok jeg noe kontakt og ville være med og hjelpe til på det arrangementet. Og det fikk du? Ja. Og da Da var du selvt? Da var jeg selvt. På mellomtida der da, så var jo vi på Kongsberg på NM i 2006. Det er kanskje en av de sterkeste opplevelsene jeg har hatt.
med å ha med meg min egen sønn, uavhengig om det funksjonshemmede eller ikke, så følger du opp sønnen din, og så skal du komme til noe, så kom vi der blant store stjerner, Frode Estil blant annet. Og så skulle vi i Nord-Trøndelag frikrets, som har bestandig vært sånn at de reiser i lag, felles opplegg, og så bor vi i lag. Og så blir jeg fordelt på rom, og så tar lederen da for frikretsen og sier det at vi har med oss to nye i dag, eller i hvert fall en ny utøver som heter Espen, og så faren han som heter Vidar. Så kommer Frode Estil og så sier han, jeg skal bo på rom i landet der toene der. Og det er sånn, jeg fryser når jeg sier, for det er så sterkt. Ja, så vi bodde i 5 dager sammen med Frode Estil, og vi har hatt et kjempegodt forhold etterpå. Ja. Veldig bra. Så da kommer jeg oppføringsspørsmålet. Så, du var jo ikke noen, du sa jo til meg tidligere at du var ikke noen stor barnestjerne, noen skistjerne når du var yngre. Så det er ikke derfor du har liksom den interessen. Så, men husker du hvor du var når Oddvar Brå brakk staven? Jeg tror jeg var i Høgskottveien nummer 16. Ja. For jeg bodde jo der da, og jeg så jo på TV-en. Ja, alle gjorde jo det. Ja. Så det beste minnet du har da, som da må jeg jo se ut i sporet, men det beste minnet opplevelsen du husker utenfor sporet. Har du noen som stekker seg litt sånn ja. Ordentlig fram? Seieren 30 kilometer i Val d'Ifjemme i 2013 til Marit Bjørgen. Ja. For da sto jeg så nært som det går an å komme. Ja. Og det var jo en av... Det var bare en som var... Det var jo en av hennes 14 VM-guldere, så det var sikkert ikke noe spesielt, men å få være der og... Det er bare en som har vært nærmere, og det er Fred Børre Lundberg. Ja. Kommuniser bare med øynene og gratulerer, det er kjempestort. Ja, jeg skjønner. Det var veldig bra. Marit Bjørgen har en del av æra for at du er hekta på ski. Ja. Og hvor hekta du er, det viser jo bare litt grann til det du har med deg her i dag. Og det har jo kommet meg for å høre at du har et eget museum, rett og slett. Ja, med effekter ifra, ifra alle årstall, rett og slett. Hva som fikk deg til å starte med et museum? Det tror jeg bare en tilfellighet. Ja. Startet vel med en vest, tror jeg, og sånt, men den var jeg bonde i Vinje, men da samlet jeg på alt. Der er navnet Askfisen. Jaha. Det er jo det... en av mine søskenbarn, Jon Erik Kvam, sier det at i stedet for å kjøre det mulig, det var like greit å kjøre til han i Vinje. For han hentet jo alt på mulig. Han tok imot det der, jo. Ja. Men så flyttet jeg derifra, og da... Ja. Startet jeg med at jeg pyntet opp veggen i smørebua mi, men så bare vokset ut. Og det sto et lokale i andre etasjen på garasjen min som var ferdig innredet. Det var bare å flytte inn. Mm. Og det har jo tatt helt av. Mye har jeg jo fått, men jeg er flink til å mase og spørre også. Det må man jo selvfølgelig gjøre hvis man skal... Mange husker på meg og sender meg og alt sånne ting. Jeg sier jo ja til alle, så noen må bare gå gjennom og bare ut igjen, for det kan ikke ha 70 par... klassiske turski. Nei, du sa til meg tidligere at du kunne ikke ta med deg alt, men hvis du vil trekke fram gjerne noe som henger fastskrudd i museet ditt, hva er det som du kanskje vil karakterisere som den beste godbiten, altså det likeste du har? Jeg tror det er mange. Jaha. Personlig hilsen fra Anders Bardal på Vest. Gultrøya sammenlagt langkøppen til Johan Kjølstad. Drakten som en Petter Northug gikk ett tur inn med, eller langløp med Marcia Longa, men med VM-fargene. Kvit med VM-fargene. Det er bare, han har sikkert mange, men det finnes bare én som er signert. Erik Brandsdal, personlig hilsning når han ble 50 år og sånne ting. Erik Brandsdal vet jeg du har et godt forhold til i dag. Det er en som jeg prater veldig mye med, som tar kontakt, og vi prater litt på Facebook, men det er han med mange da. Ja. Men veldig artig, han kan, det trenger ikke være jeg som prater først, det kan være liksom godt være andre og høre og sånne ting, så han har hatt mange trivelige prater med, for å si det sånn. Men det er jo lett å få i tale da. Du er lett å prate med, altså det er jo en grunn til at du sitter her i lag med meg og har denne kaffepraten. Ja. Har du med deg noe som du gjerne vil vise frem, bortsett fra det som ligger i koffert og sånt? Jeg var frivillig på NM i Tromsø i år. Ja. Der fikk jeg god kontakt med en som heter Andrew Young, britisk, går for Team Symfjell. Ja. Så du kunne jo ikke ha på deg, eller du var der du da?
Ja. Du får deg på deg. Hvis jeg får deg på deg, så vil jeg tro det. Det er jo sannsynligvis ikke så veldig mange... Når du ble kledd av? Det er sannsynligvis ikke veldig mange nordmenn som har hatt på seg denne huva her. Jeg tror ikke det er noen. Jeg har ikke kledd av heller. Jeg er førsten. Du har ikke kledd av du heller. Britisk flagg. Britisk flagg på en skihuv, det ser du ikke så ofte. Nei. Og det du har der er... Valmustar, jeg tror det er fra Tour de Ski. Det er det eneste numret fra Tour de Ski også, da. Derfor så... Ja. Så det er andre gang sitter jo. Veldig bra. Da har jeg fått prøvd den. Det lukta litt sånn engelskmann til ja. Det lukta litt sånn pøls og mørkt øl. Så det kan godt hende at det er det som er oppskriften på. Grunne bønner og steka egg. Ja, akkurat. Men for å over tilbake litt til det som er kjerneinteressen din, jeg tenker ski og vinteridrett spesielt da, men hva tror du sånne personligheter som Marit Bjørgen og Petter Northug har betydd for Nord-Trøndelag, Trøndelag eller nasjonalt, altså interessen for ski? Jeg tror de har betydd veldig mye, eller det vet jeg da. Marit som den folkelige biten. Petter kan vi stygt sagt kan rebellen, men det er noe vi liker. Ja. Ikke bare vi, men svenskene for guden, men de prøver å skrive noe annet, men har de fått gjort den til svensk, så har de gjort det. Så, men det er jo mange av dem vi er glad i. Da. Mm. De er jo ambassadører for idretten vår. Mm. Nå er jeg sånn så at det er jo ikke bare ski. Alt av idrett, hvis det er flott idrett. Jeg er jo sittet i Levangerhallen og grinne også. Så, ja. Eller i Trønderhallen, mener jeg. Så det er mange ting som fascinerer. Og jeg har aldri vært på skikkelig hopprenn, sånn bak hopprennet, men jeg var i Granåsen på World Cup sist nå. Og var med opp og så på sporet, detaljene, hvor kaldt det skal være, hvor djupt sporet skal være. Det er en fantastisk verden. Mm. Men nå så kriminellt høyt, det var jo... Ja. Jeg gledde jo nesten ikke å puste. Nei, det er jo noen som... Jeg har jo sånn høydeskrekk at jeg blir svimmel bare jeg har på meg tjukke strømpa her. Ja. Så det er noe med det. Ja, jeg er i din båten, ja. Ja. Og så hadde du med deg en bunke med sånn akkrediteringsdata. Ja. Men det er jo klart, det er jo... Det er litt for å fortelle... Jeg bruker å si at jeg gjør det på mye. Ja. Frivillig og sånne ting. Ja. Og da er jo... Her er en del av dem da, ifra ski-VM, World Cup i Granåsen. Der har jeg vært med å gjøre det. En gång då den förra gången det var längre än uppe där. Mm. 5 6 mm. Vi kan tryggt säga att du är hjälpsom och så är det inte mycket betalning för sånt. Nej, bara utgift. Stort sett bara utgift, men det visar att du är har fått genuint intresse. Någon snittar och lite puls med bröd och lite kaffe och såna ting så men ja. Men det är inte det som betyder något eller det har ju sån lite personlig hade en lite vansklig period i förbindelse med hälsa och att det är mycket olyckor och såna ting och kaller jo jeg furteloftet, eller... Ja. Og det har vært mange turer oppå der når ting ikke har vært så bra. Men ulykka, er det for at du er klebbått, eller er du uheldig, eller er det virkelig en kombinasjon? Nei, jeg tror i overkant aktiv. Ja. Ja. Da blir det... Helt sikkert mange som hører her, som kommer til flere, og så sier han, jeg er klebbått. Ok, jeg er klebbått. Ja, nei, jeg var egentlig flåsått, men... Ja. 22 brudd, det har det blitt, da. Ja. I kroppen. Ja. Ja. Skulle egentlig trodde å drive med motorkross, for de har jo noe i sommergata. Jeg var sist gangen jeg ødela skuldra etter isfeske på Tomtvatnet. Kom inn på sykehuset, og da spurte legen, og hun beklaget etterpå. Ja. Kjenner du Nail og Gaup, sa hun. For hun trodde jeg drev med... Ja. Men så jeg jo det at det kunne jo ha vært det også. Ja. Litt tilbake til dere med museet ditt. Hvor stort vil du at det skal bli? Har du noen begrensninger? Har du lyst til at det skal bare fortsette? Ser du at snart, nei, nå har jeg så mye skit og lort hengende på veggen at jeg må bare begynne å bremse? Jeg har jo prøvd det. Ja. En dag så tenker jeg jo det at jeg må holde meg i hvert fall til litt sånn racingutstyr langrenn, men så er det jo det er så mye som er interessant. Gamle ski har jo samlet litt skjeta de siste tida, og hoppski også, men det er et problem med hoppskien da, for at museet er 2-10 høyt. Ja. Jeg skal sage på høl, og så skal jeg lage glasskasse på øversiden, så kan jeg se ned i skien, da, for de går over to etasjer. Ja. Det er jo, jeg vet ikke om du har tenkt på det, men det var jo noen, om jeg så det på Norge rundt, eller hvor det var, han laget seg et gjære, da, et god gammeldags skigal. Jeg har det.
en skigal da, som vi kan kalle det. Ja, jeg fikk jo den når jeg var 50 år. Fikk jo en skigal. Du gjorde det? Den henger jo på utesveggen her. Ja, så der. Så der. Så, nei da, så, men alt som er interessant. Ja. En bryttig stav, en revna sko, hvis det kan være historier rundt det. Ja. Det er jo kanskje humor som er mitt sterke våpen da. Ja, sånn som jeg kjenner det. Jeg prøver å være flåsatt, og så prøver jeg å være alvorlig noen ganger. Ja. Men god humor, det synes jeg er kjempebra. Det liker jeg. Det tror jeg kanskje kjennetegnet deg veldig godt. At du er jo glad til å prate, og du er glad til en god historie. Mm. Men så er du også en veldig tydelig person når du snakker om noe du brenner for. Prøver å være det da. Liten tur innom det du jobber med per i dag. Det viser jo at du er veldig glad i mennesker og veldig glad i folk. Nå jobber du jo, som du sa, ut på Ekne på mestringssenteret. Og der er du jo borte i samme typen jobb. Ja. Der må du yte både omsorg og... Hvordan trives du i den rollen? Kjempebra. Det er jo noe spesielt. Jeg har jo egentlig kjent det hele livet, men jeg er jo bilmekaniker og utdannet. Ja. Det går ikke an å jobbe med folk da. Nei. Men ungene mine og de er rundt meg har sagt at hvorfor gjør du ikke det? Men jeg har jo ikke Torsvei, og nå har heldigvis Freskåren vært med og gjort meg til å realisere det der da, sammen med en arbeidsgiver som har åpnet armene for en som ikke... For jeg kan ikke prestere 100% lenger. Om jeg jobber halv dag, så kan jeg ikke jobbe 100% da, men de ivaretar min rolle, og jeg har nå tatt en rolle ut på der, og det ser ut som det fungerer veldig bra. Så. Veldig bra. Forhåp det blir. Ja. Februardagene i 2021, hvor er du hen da? Nei. Du kan være mange plasser. Jeg kan være mange plasser. Hvis det er Guri Hetland hører på herre, så håper jeg at jeg sier Trondheim, og det er... Jo, jeg håper jo Trondheim er da, men jeg driver jo å reise til VM sammen med en fantastisk gjeng som heter Trøndersk Skilaug. Mellom Europa og langrenn og hopprenn og kombinert og sånne ting. Det klinger veldig bra. Så vi ser for oss at du ikke er i Planica og ikke er i Oberstdorf, men at du står i Granåsen i lag med... Ja, jeg håper det. Team Bonski og, og heie på etter hvert. Jeg må jo oppsøke dem, for det er jo et nytt, noe nytt som har kommet. Jeg leste om dem i avisa, det er jo litt det jeg representerer. Det er jo gleden med å drive med langrenn og alt sånne ting. For jeg er liksom, der det skjer noe over løypa og trasea og alt sånne ting, det er det jeg synes er artig da. Som nå vet jeg noen aktiv idrettsutøver, men jeg kan se for meg det at det å se at du er i Mellom-Europa på et rangering, og du ser at det er nordmenn som er malet i fjeset og har vikingehjelm og flagg og står og roper. Og på ditt nivå når det gjelder entusiasme, da, så har jeg jo ikke noe problem med å skjønne at det er både viktig og veldig artig og bra. Jeg skal i hvert fall si at vi treffes. Ja. Derfor er det viktig å fortelle hvem du er, eller at du er noe, for det finnes noen originaler. Vi har treffet noen italienere, og helt fantastiske folk. Ja. Flyr jo bare av etterpå. Det, det er en herlig verden. Ja, det vil jeg tro. Ja. Sånne personer. Men det å hjelpe deg, det liker jeg. Før vi avslutter helt videre, jeg vet at du skal til Beitostølen. Skal vi hjelpe deg på Ridderuka for tredje år på rad. Det er det 8. eller 9. ridderuka jeg er på da. Det er jo noe som legger hjertet mitt nært av idrett for funksjonshemmet. Det har vi ikke sagt så mye om, men det er en stor sak det jo. Forstår det. Lykke til med det, og tusen takk for at du kom. Takk skal du ha.